Ja, Martin, det gikk ikke veien i dag. Nei, det gjorde ikke det. Var det ekstra surt at det var i spilleforlengelse, eller? Nei, det er surt, men samtidig kan man si at vi er enda nærmere da, enn at vi taper 5-2. Det er tungt nå. Og så tenker jeg at dere kan si oss fornøyde med hva det var egentlig. Det ble jo en veldig tett og jevn finale, selv om de tok ledelsen med 2-0 allerede etter 3 minutter. Men dere så litt sliten ut på slutten. Fikk dere litt veldig mye spilletid? Ja, det blir sånn. Vi går det på litt folk, og det blir tungt. Men man vil jo vinne, og vi vil spille, så vi taper ikke fordi vi er slitne. Hva tenker du om finalen her? Det var jo veldig mange eliteseriespillere som spilte på hvert av lagen. Følte du at det var en sånn skikkelig juniorfinale, eller var det mer sånn seniorkamp? Jeg føler, jeg vet ikke, litt blanding. De har jo i hvert fall veldig mange etablerte spillere, da. Så de har et veldig godt lag. Så vi har mange bra spillere som kommer til å bli veldig gode. Litt ungt lag kanskje, men det er mye etablerte spillere, spesielt på Gjelmesen, og ser jo det på kampen. De styrer mye, og de er gode, de er det. Ja, Mikkel, det ble seier her i G18-finalen, og du avgjorde i spilleforlengelse. Hva tenkte du når du så at ballen gikk inn? Nei, altså, jeg skjønte ikke heller at den var inne med en gang, men ja, det var utrolig deilig med tanke på at det var vår i gutte 18. Mm. Dere hadde jo et spillemessig overtak stort sett hele kampen, men Sarpsborg klarte hele tiden å komme seg inn i kampen. Hva tenkte dere på benken når de skårte 4? Vi tenkte egentlig ikke så mye på det, men tenkte egentlig bare på å kjøre, bare tenke fremover i matchen og gjøre det vi er best på. Hvor deilig var det når du visste at det var avgjort? Ja, det var en utrolig følelse. Det var det. Aldri opplevd sånn før. Er det største du opplevd på en innebandybane? Ja, det er det. Definitivt. Hvordan skal dere feire det her nå da? Champions i garderoben. Selvfølgelig.